liten gutt her inne på badet sammen med, som driver og leker. Ok, da skal jeg hjelpe han med noe. Jeg skal gjøre meg stand litt grann. Nå har jeg tømt dette serumet og kremen min fra Bondi Sands. Så nå bruker jeg et serum fra Make Up Mecca. Fordi det hadde jeg åpnet. Så for jeg har mer av det Bondi Sands. Jeg har en til av Bondi Sands kremen og serumet. Men jeg hadde lyst til å bruke det jeg har åpnet først. Og så, på grunn av det nå begynner å bli mer og mer sol ut og sånn, jeg vet man skal bruke solkrem hele året, så har jeg en sånn Dr. Anker-stjerne, Urban Protection, Anti-Pollution, Anti-Age, SPF 30, Day Cream. Så da bruker jeg den. Solkremen blir jo gjerne litt sånn tjukkere i konsistensen. Jeg er ikke så veldig glad i den solkremen. Konsistensen egentlig, men det går bra. Den er en veldig bra krem, men litt fordi at jeg liker at det er solkrem i den, liksom. Men den er så, jeg liker egentlig ikke sånne kremer som er så tjukke og smører inn og sånn. Jeg liker kremer som kjapt trekker seg inn og sånn. Og så har jeg fått et par spørsmål om den her, og det er Biovene. Sånn. Hyaluronic Hydropower Eye Roll-On, kjøpt på normal. De har et par typer. Når vi kjøpte den på Ski Storsenter, hvis ikke jeg husker feil, så kjøpte vi en annen type til mamma. Så den under øya, og så helt til slutt, Ciate, er det sånn man sier det? Everyday Vacay Coconut Lip Oil. Fordi jeg fikk alltid munnen omtrent. Pø. Smakte ikke så jævla godt. Og så vitaminbjørnene mine. Jeg bruker Vita Yummy Adult Multivitamins. Den kjøpte jeg første gang, så kjøpte jeg den på farmasiet fordi den var på tilbud. Men så har jeg funnet dem på normal. Så da har jeg fortsatt å kjøpe dem der. Sånn. Det var litt sånn målrutine. Nå skal jeg kle på. Og så skal Mikkel i barnehagen kjøre vi til barnehagen cirka om sånn. En halvtimes tid, tenker jeg. God morgen. Her har vi begynt å stå opp. Mamma har ikke stått opp enda, men hun er nok sikkert våken. Jeg har vært våken en liten stund. Bare ligge og slappe av litt. Lagt ut noe på Instagram. Og fått lagt ut på Instagram stories og linket til vloggen og videoen som kom i dag. Som jeg synes egentlig ble litt kul når vi tester nye måter å ta bilder på. Det er morsomt å lære seg noe nytt når det gjelder fotografering og sånne ting. Så jeg har veldig lyst til å ta oss og filme flere av den type video. Så vi må bare finne noen andre som kan lære oss noen tips. Vi har liksom ikke lyst til å bruke de to som vi allerede nå har testet noe fra. Og se om vi kan finne noen andre som vi kan basere neste video på, da. Mamma vil helt sikkert ha kaffe når hun åpner. Jeg tar ned faste koppen hun bruker hos meg. Og så skal jeg også ha kaffe. Jeg vil drikke av favorittkoppen min. Guro kommer hit og skal spise frokost sammen med oss, så jeg tenkte jeg skulle koke litt egg så vi har å ha på brød. You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I
Vi er en tur på Europris, og her har de altså tatt frem alt av 17. mai-greier. Det er en liten møte for en godløper som ser ut som det norske flagget. Overraskende nok så likte jeg veldig godt denne her. Men hva er den her rare titten på? Hva da? Den der? Det er jo sånn trakt. Ja. Og så er det målebeger. Og... Ja. Ja, det er koppmål. Det gjør ikke noe. Ah, den her likte jeg veldig godt. Toastjern. De her også, litt fine pjø. Mm. Jeg synes de var veldig små for å ha pasta i, liksom. Ja, det... Jeg ville ikke ha hatt pasta på det, tror jeg. Nei. Da er det bedre med sånne som sånn her, da. De også er veldig fine. Faktisk. Ja. Jeg liker, men jeg tror faktisk jeg liker de med sånn trelokk, kanskje best. Ja, de var finere de, synes jeg. Guro er inne på bunnpris for å sjekke postboksen vår, og vi har nettopp sluppet av mamma, så nå skal jeg og Guro bare innom butikken, og så er det tid for å dra hjem, og så se om vi får filmet en video. Guro og mamma har jo allerede filmet en video i dag, så det er jo effektivt, kaller man det. Jeg filmet en video i går, men den skal ikke utføre til uka, tror jeg det er. Jeg ser jo Guro der. Hello! Vi er i filmemodus. Vi driver og filmer en video, som det er en matlagingsvideo til april. Vi skal lage noe med gulrot etterpå, vi skal lage noe med jordbær. Her driver Pia og skal lage en liten deig. Og så har vi også laget disse her av butterdeig, som skal på en måte være med i den ene tingen vi lager. Så nå skal jeg få satt på kamera, så vi får, fordi for når vi først har på stekeovnen, så tenkte vi da bare steker vi alt sammen sånn først, og så fyller vi det etter hvert. Og Pia koser seg veldig med jordbær. Vi kjøpte jordbær på Rema fordi vi trengte det til den ene oppskriften. Ja, det var... De smaker nydelig. De var svinedyre, men vi fikk 20 kroner avslag med Eva. Men... De, ikke 20 kroner, 20% vel? Nei. Fikk vi 20 kroner avslag på jordbær? Det, nei, vet du hva? Nei, vi fikk ikke det. Nei. Det var 20 kroner vi hadde spart med æ når hun slo inn jordbær. Jeg bare tenkte feil. Men uansett. Men den kostet, jeg tror den kostet 70. Ja. Og det er jo ikke langt fikk... fra det vi pleier. Altså, er det ikke det vi pleier å koste når det er i sesong også? Ja, i førsten, når det er lite dekning. Men vi fikk jo 10% på en æ da. Så... Sånn sett. Men så lenge de er så gode, så gjør det ikke noe å betale litt, tenker jeg. Guro og jeg hentet en veldig spennende pakke på posten i går. Pocketbook har sendt meg og Guro hver vår Pocketbook Verse Pro. Det er jo en e-bokleser. Jeg er også veldig spent fordi jeg leste på siden her, og det står Passion Red når det gjelder farge. Noe som er litt spennende. Kommer i en hvit eske som det her, og så er det bare å løfte av lokket igjen. Sånn ser den ut i esken. Åh, se på den røde fargen! Altså, dere har jo ikke sett den enda, men jeg ser den. Tar den ut av beskyttelsen. Åh, se på den røde fargen da! Og... Jeg og Guro har jo ikke akkurat de største hendene, men jeg kan fint og behagelig holde pocketbooken i en hånd. Det følte også med ladeledning og noe lesestoff utenfor pocketbooken også. Quick Start Guide. Hello! Og Warranty. Også ladeledning, som jeg sa. Nå skal vi se hvor... Det er 4 knapper nederst her. Og så hvis man bare holder da den power-knappen inne, så vil den jo skru seg på. Og så kommer det da en hel haug med språk som man kan velge mellom. Så da skal jeg få satt opp den her. Guro skal få satt opp sin. Og så kommer det til å komme en review-an etter hvert.
Og vi kommer jo til å fortelle dere hva vi syns, men dette blir veldig, veldig spennende. Jeg kommer ikke over hvor fin jeg syns fargen var. Guro fikk blå. Kan du vise dere det nå? Eller, hva kalte vi? Azur. Hvordan sier man det? Jeg sa Azure, men Azure. Jeg vet ikke om det riktig heller. Nei. Så hvem vet hvordan man sier den fargen da? Vet du hvorfor jeg sier Azure? Nei. Fordi at hun Aiko Homestead, hun handler for en sånn butikkting som heter det. Ok. Og da har jeg bare sagt det som hun. Ja. Den er jo da svart, men så har den da den blå kanten rundt. Veldig fin. Guro, vær så god. Her er din tilbake. Takk, takk. Så da må vi bare få satt dem opp da, og så kan vi begynne å lese litt e-bøker. Kommer ikke helt over hvor fin den her var. Pluss at hvor fin var ikke den rødfargen mot veggen min? Ja, jeg må alltid ha pocketbooken i nærheten av veggen min. Neida. Men jeg ville gi dere et litt sånn nærmere. Jeg følte ikke at jeg fikk vise den ordentlig fram i sted. Klokka er faktisk snart 20:45. Han er altså snart 20:45. Det er også kalt 21:30. Men vi tenkte vi skulle avslutte sånn at Guro fikk redigert bloggen før hun dro hjem. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.